fine alle ører. Og så pappa dum. Og så pappa snill. Og Jesus passer på oss. Her. Og så vi på i tårnet. Og så finner og så vi i tårnet. Vi alltid går i tårnet. Og så i går jeg tistet der. Og så Filip tistet nå der. Og så alle trærne er fine. Og så alle husene er fine. Og alle fontene er fine. Og Filip ligger ned. Og så Filip ringer som han dør. Og så han er inne. Og så han båtene er ikke røde. Hvordan skal han filme deg? Her i du, alle diamer. Mine på salen, alle nye her. Alle de dere her. Det står alle på middelmålet det. Og alle du, meg. Pappa en snø. น้องเป็นหินด้านซะตัว Og det barn. Jeg liker Filip. Jeg hele tiden gjør ninja. Han hele tiden la meg klær. Han hele tiden mangler. Han hele tiden blader. Og så jeg hele tiden ler alle om du. Husene alle om du. Alle og alle liker Filip. Han vil Filip alltid leke meg med Lego. Og han er veldig snill. Han leker Lego med meg. Ikke Lego, jeg ser Duplo. Og så han leker Duplo med meg. Han er veldig god. Og så han fatter ned nå. Egentlig han var leien. Nå er meg og Lena kan Filip Syrie som der. Og så det var veien. Fordi vi faller fyller alle og ingen. Og du alltid sånn. Han er fin. Degom, alltid for du. Alltid, alle for deg. Ingen, du har alltid min beste venn Filip. Alltid. Vi arbeider for meg og Filip. Alltid mye på i tårnet. Og så alltid mye på den mann. Og meg og Filip kan ikke se. Og der, det er liksom det kongen der. Jeg og du. Alle om du. Alle. Og Urabali og han hele tiden. Tisser først. Og min mamma er veldig fin, fordi han hele tiden tar og tis og Filip. Han er god og god. Alltid, ja alltid. Det er egentlig alle det er alltid for meg deg. Det er alltid for meg deg, Eilig. Eller alltid du og meg er ingenting jeg. Du, pappa, det hele tiden prater. Og så vil jeg med min kjæreste bak. Han ikke meg greier. Nå er jeg stor som nå. Så Filip nå stor som pappa. Han alltid sier du er veldig søt. Og han hele tiden ligner en bestefar. Og så bestefar, han hele tiden ingenting. Alltid for det jeg kommer der.
Og alltid sier hallo, og de hele tida. For med meg, alltid deg Det var ferdig.